Nå skal jeg fortelle om nazistenes behandling av jødene under andre verdenskrig. Nazistene var rasister. De mente at den ariske rasen var overmennesker, og at de skulle herske og bestemme over andre folkegrupper. Den verste folkegruppen for nazistene var jødene. Dette var fordi Hitler hatet jødene. Jødene hadde vært dårlig likt av mange andre også, lenge. Og i Norge, når man lagde grunnloven, så hadde man en lov om at jøder skulle ikke få komme inn i Norge. Men etter hvert så ble den fjerna. En av grunnene til at jødene ikke var godt likt, var rett og slett fordi de hadde en annen religion enn det de fleste europeere hadde. Jødene var jøder, naturlig nok. Europeerne var kristne. Nazistene tok dette her veldig mye lenger og spredde masse propaganda eller fake news om jødene, som gjorde at de ble mye dårligere likt. Hitler la skylda på jødene for nesten alt, også det at de tapte første verdenskrig. Derfor mente han at alle jødene måtte dø. Det verste var at dette ikke bare var noe han sa. Hitler, han satte i gang en operasjon som han kalte for den endelige løsningen på jødeproblemet. Og den gikk ganske enkelt ut på, og grusomt ut på, at alle jøder skulle drepes. Heinrich Himmler var sjefen for operasjonen som het Den endelige løsningen. Og jobben hans var rett og slett å finne ut hvordan nazistene kunne drepe flest mulig jøder fortest mulig. Det begynte med at veldig mange jøder ble skutt. Men denne metoden mente Himmler var for tungvint og for slitsomt for soldatene. Senere ble det brukt lastebiler som jødene ble putta inn i. Der ble de gasset i hjel. Denne metoden synes heller ikke Himmler var effektiv nok. Derfor opprettet han store gasskamre der millioner av jøder ble drept. Og disse gasskamrene var en del av konsentrasjonsleirene tyskerne hadde bygd. Her skulle unge, friske, sterke jøder jobbe, ofte med ting som var helt poengløst. Bære denne steinen fra hit til dit. Andre ting som egentlig ikke var jobbing, bare tull. Mens kvinner og barn, de ble sendt rett til gasskammeret for å dø. Og etter de f.eks. hadde vært på en lang togtur, var slitne, så sa de at 'nå skal dere få ta en dusj'. Og de sto i kø og venta. De tok av seg alle eiendeler som tyskerne tok. Smykker, briller, sko. Sto i kø for å komme inn i dusjen. Så kom de inn i dusjen, men det var ikke vann som kom ut av dusjhodene. Det var en kjempegiftig gass som heter syklon B. Denne giftige gassen gjorde at alle som var inne i gasskamrene, døde i løpet av få minutter. Etter det så ble de brent i store krematorium på konsentrasjonsleirene. I alt omtrent 6 millioner jøder ble drept under andre verdenskrig, og 1 million av disse var barn. Sovjeterne hadde sett og rapportert om konsentrasjonsleirene til de andre allierte, men det sies at de allierte sa at de syntes det hørtes for sykt ut, for utrolig ut til å være sant. Det var i hvert fall lenge
den offisielle grunnen til at ingen hadde gjort noe med disse konsentrasjonsleirene før. Men nå vet vi at antageligvis så visste de allierte om konsentrasjonsleirene. Og vi vet også at det fantes mange politikere som ikke likte jøder i USA, som også var et sterkt rasistisk land på den tiden. Og det ble bare hysjet ned, og man gikk videre. Rasisme og diskriminering av kvinner, homofile, transpersoner, er fortsatt et stort problem i dag. Og man ser at en del politiske partier beveger seg i en retning som man kan sammenligne med nazismen på flere punkter. Likevel så får man håpe at verden har lært noe av de forferdelige hendelsene som fant sted under 2. verdenskrig. Og at noe lignende aldri vil skje igjen.